I noen øvelser litt utenom det vanlige. Hallo, Ida. Hallo. Hei, velkommen. Velkommen til den ekte storbyen. Oi, oi, oi. Sånn ser det ut. Stort. I dag skal vi ha en utfordring som jeg tror blir veldig gøy. Jeg tenkte at dere skal få fjernstyre hverandre. Innen her. Fjernstyre er gøy. Så jeg tenkte at jeg tar med den ene på bakrommet. Den andre går I heisen og får kun lov å oppholde seg I heisen. Det som utfordringen, det å gi kreative, gøye utfordringer. Så hvis den andre ikke klarer å gjennomføre, så får den på bakrommet poeng. Naturlig. Du klare? Ja. Hvis jeg kan begynne? Ja, bare sett I gang. Da går vi på bakrommet. Sånn, brøra. Første etasje. Skal vi se. Ja, Kristian. Hun som kom inn der, hun har et par flotte briller. De brillene, de skal være på ett hode, men ikke hennes. De skal på ditt hode. Kjør. Det blir litt bedre plass. Ja, veldig fin. Så brillene har ikke noe mer. Nei, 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 nei. Klart ikke. Nei, klart ikke. Poeng til meg. Godt forsøk, da. Ja. Hvor lenge klarer du å holde den heisdøra der åpen, egentlig? Tror du klarer et minutt? Nei. Nå blir det dårlig stemning. Nei, nei, nei. Det bare trykker sånn, så går det nok igjen. Trykker der, så går det igjen. Sånn, så der drar det opp. Det den tynneste forklaringen du har hørt I ditt liv? Ja, jeg svarer. Der, ja. Å nei, hun ga seg. Nei, nå må hun gå lei. Ok, fem. Gi det, gi det. Fire. Der! Han klarte ikke. Ja! Det så seg, den døver så lang tid for han skal lukke. Han går opp igjen hele tiden. Ja. Kristian, de barnevognene der, de står I veien. Men det ikke noe for deg. Bare hopp over det, du. Og så går du ut. Oi, han gjør det. Så, jeg kommer der. Her. Ja. Vi ser bare. Nei, ikke på babyen. Hvis jeg går det sånn. Sånn. Dødsfarlig. Over her. Smidig, Kristian. Smidig. Det sånn jeg kjenner deg. Sånn. Det går bra. Jeg synes det var dødsgøy. Noe av det flaueste jeg vet om, Mats, hvis jeg har noe I munnvika mi. Så den neste som kommer inn I heisa, skal du rett og slett bare sleike på tommelen. Og så ta vekk det de har I munnvika. Og så det han som... Heis på vei ned. Faen! Hva du driver med? Du hadde noe! Hei! Du hadde noe! Hei! Du hadde noe I den! Faen! Du hadde noe I den der! Skal vi se! Så jeg skal ut her, jeg. Skal ut her, skal vi se. Herregud! Kristian, ta deg skoen og la han få lukte på deg. Kanskje du har lyst til å lukte litt på deg? Å, fy! Nei, takk. Nå det grimasetime, Mats. Ok, Kristian. Neste person som kommer inn I heisen skal ikke, jeg gjentar, ikke få lov til å trykke på noen knapper. Det din oppgave. Du skal vokte som det ditt liv. Hei! Kristian, nå vil jeg at den babyen der, den skal du ta med til heisen. Fy faen, det går ikke opp, vet du. Kom igjen! Hallo? Hei. Går bra? Ja, går det bra? Ja, det går kjempebra. Ja, det bra for meg. Nei, nei, den jeg liker godt at heis. Andre etasje. Det vil like. Ja. Kom igjen nå. Nå må du skynde deg. Ta den med. Ikke, nei, ikke ned I lomma di. Ja. Det skjønt. Poeng til meg, det. Poeng til deg. Ok, Kristian, da tiden ute. Da kan du komme ut til oss igjen. Olé, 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 olé. Bra jobba, Kristian. Ja, bra jobba. Men ikke bra nok? Ikke bra nok, dessverre. Det Mats som kveldens vinner, og det betyr også at han sesongens vinner.
Og Mats, du får en helt spesiell premie i neste episode. Han skal få fjernstyre deg. Nei! Ja.